Jeg liker veldig godt at du sier at det ikke begeistret for meg, for det betyr jo ingenting for meg. Men at de skal være begeistret for seg selv, det jo det som... Og jeg tar folk på blodet alvor. Jeg tar utgangspunkt i Bibelen. Dom, sier Jesus, er den som ønsker ufortjent ros, den som ønsker kunnskap, ønsker tukt. Annelise Flavik, som du kjenner godt, skrev til meg på nettet, for nå er det flere og flere som kommer på workshop. I 1989 konkurrerte jeg ikke med noen, nå driver alle workshop. Og det kommer til meg, så sier Annelise til meg, folk vil ha dunk. Brukte ordet dunk. Jeg bruker fotografi er for meg bare en liten del av det å være fotograf. Jeg bruker hele kulturlivet, billedkunst, musikk, dans, film og det hele. Og du vet at det jeg byr på er 16 timer i døgnet. Og det er ingen andre som jeg vet om som gjør det. Og jeg byr på et helt team som digger de som kommer, og så tar vi det på alvor. Og det gjør at vi kan si at dette holder ikke. Men at folk kommer tilbake, jeg tror at jeg representerer noe som noe helt annet. Det faktisk ikke min... Det ikke det. Hysteriet kommer hit, det en meditasjon. De melder seg litt opp, ut, og så vi her, og så har vi til et mål. Kan vi prøve å heve det, om ikke bildene blir så bra, men heve det, i hvert fall innstilling til hva bilder, kultur eller et eller annet er.